Dagens mannesmatch da, ifølge Judith her, var to mål i dag. Hva tenker du? Jeg tycker det kjennes riktig bra, båda matcherne vi spiller i helgen. Det er liksom litt frem og tilbake, mye powerplay, boxplay og dit, men jeg tycker det er to solide matcher. Og så er det åpnet målkontoren for din del også. Det er jo kanskje bra for din egen selvtillit. Ja, nei, det var skjønt å få gjøre et mål. Nå har vi har spelat mycket och vi har haft lite tungt i våran räcka och få göra mål, så få in första andra nu också, det var skönt för mig i alla fall. Kommer vi från en bra säsong i fjol, 19 mål. Är det att vi ser samma siffror i år kanske, det är väl det som är kanske målet ditt? Ja, det är klart, man vill alltid sikta högre, så jag siktar ännu högre än det liksom. Ja, du ska vara en av bergbjälkarna i laget? Ja, det tycker jag absolut. Alltså det den rollen jag snackar om att ha, och det är den jag har sett också. Så. Fått en par smällar i ansiktet då, så går det med dig? Nej, det går fint det. Det är inga problem. Det är en vana det nu. Är det en del av hockeylivet? Jajamän. Ja, vad tänker du om framöver då, nästa kamp här? Ja, vilka är det nu på, vilka är det nästa? Ja, det är väldigt gärna. Vilka är det nästa kamp? Ja, Narvik. Ja. Ja, det blir två tuffa kamper såklart. Åka upp till Narvik och spela. Och... Men det blir riktigt kul. Vi har ju spelat mot dem en gång nu på försäsongen. Jag tyckte det kändes riktigt bra så. Det är bara att få dit och köra stenhårt. De slog ju Haugesund 10-2 igår. Är du lite överraskad på det här stället? Ja, men jag tycker ändå att den här serien den är väldigt alltså, olika. Ibland så kan du slå ett lag med 10-0 och så dagen efter så kan det vara jämna matcher. Och så... Jag tycker bara att vi ska gå in och köra på Stenort som vi har gjort de här två matcherna och så får vi se vad som händer. Nej, Frank Engelsen, två mål idag också. Fyra mål på två kamper, är det inte det? Det var styrning det ene igår då, så tre mål då. Men det är strålande för det med det. Det är kul att bidra lite där också. Det har ikke vært så mye av de to siste sesongene, men det er gøy å få igjen det også. Skyter som hesten sparker fra blå? Nei, jeg traff bra i dag, jeg gjorde det, men jeg prøver jo da. Ja. Er det jo liksom på en måte den som skal være målfaren i powerplay, eller? Nei, det er det som er powerplay, at alle som er der kan egentlig score mål. Så det er litt det som er farlig, og Kevin er farlig med børsa si, og Lavik skyter hardt, og... Simen Nilsen skyter steinhardt når han er med, og så hult, og det er, alle kan score målet på oppe der. Hvordan var det å spille kampen da? Nei, det var veldig gøy. Jeg synes de gikk litt hardt ut i det intervjuet her i går, og sa at hvis de har en grei dag, så er det ikke noe problem å slå Lørenskog. Men jeg synes vi viser i dag at de, er jo, de har litt å jobbe med før de er helt der da. Men er det gjerne at de kanskje hadde dommeren litt mot seg der da?
Nei, jeg synes de, selvfølgelig det blir jo mye minutter, men de er, det er litt sånn det er da, når de er tre rekker på sånn dobbeltmatch. De blir slitne og de drar på så mye minutter. Så det er litt, jeg synes ikke de får noe unødvendig mye utvisning, altså. Det gjør jeg ikke. Ja, bra. Narvik, din gamle medsonen, holdt jeg på å si, var tilbake igjen. Hva tenker du om det? Nei, det blir gøy. Det blir bra matcher. De er jo de vi kniver med helt i toppen, forventer jeg. Så de har jo levert bra offensivt nå i helgen mot Haugesund, så det, jeg tror det blir to kule matcher. Det er nesten litt sånn finalestemning over det, eller? Ja, det er litt tidlig å si at det er finale, men det er viktig å vinne de to matchene. Absolutt. Vise hvor skapet skal stå. Ja, Tobias, det ble jeg tap i dag igjen. Hva skjer med Nidaros i andre kampen mot Lønnsvold? Helt ærlig så synes jeg at dommerne legger lista alt for lavt. Vi får tidlige utvisninger som ødelegger ganske rytmen i kampen. Selvfølgelig, noen skal vi jo selvfølgelig ha. Men du skal se at når de kommer til Løgen i sal, så kjenner jeg til å bli en helt annen atmosfære. Og vi skal knuse dem. Du er jo ganske fersk, kan du si. Du er ung. Du debuterte for A-laget i fjor. Hvordan har det vært? Det har vært lærerikt. Det har vært ganske gøy. Synes nivået er noe helt annet enn det var i fjor. Nå er jo et helt nytt trenerteam også, så det er jo ganske mye spennende som skjer da. Så det er på en måte en helt annen lag, kan du si. Det er jo ganske mange nye spillere som har kommet til laget. Ja, vi har jo fått inn et par forsterkninger også, med poengkonger som skal være med og løfte oss. Så det er ganske kult å spille med folk som kan jobben sin. Og så er det ganske stor aldersforskjell der, men nei, altså, du har jo en bekkollega som kunne vært faren din omtrent. Hvordan er det? Nei, det er jo egentlig ganske bra. Han står jo på bra med rutine. Så han hjelper jo oss juniorene egentlig ganske med å få litt ro i spillet og lære litt av han da. Men hva gjør man nå for å hoppas igjenløse det her igjen? To forsmedlige tap, vil man si. Først og fremst så blir det en hard treningsuke. Så tar vi vel imot Hasselhaugen hjemme. Der vi skal ta 6 nye poeng.